Okay, skal vi begynne til? Lyden var dessverre ikke på i første økt. Jeg håper han er at det er i orden nå. Ja, den virker. Da tar vi inn. Rett og slett en voldsomt kort repetisjon av første økt. Ja, det er viktig. Ja, Kahooten, den tenker ikke mye om at det. Vi tenker bare kort om det siste som vi gikk gjennom. Og det var jo det her Coin Market Cap. Så da er en interessant nettjeneste for å følge med på kryptovaluta. Generelt. Og bare vår som kort. Første linje oppe, helt oppe. Vi har antall kryptovaluta, ganske formidabelt, mer enn 2000. Og som jeg sa i første økt, svært mange av de bygger på Ethereum. Og en egen egen smartkontraktstandard som er laget for Ethereum. Mulig vi går inn på det, kanskje, kanskje ikke, men det er greit å vite at svært mange av de nye kryptovaluta, de som kommer de to-tre siste årene, bygger på Ethereum-blockchain. Så da er en annen blockchain enn Bitcoin. Med en annen valuta. Ether. Markets, den fann vi vel ikke helt ut av. Markedsplasser, men det er 15.000, høres jo også høyt ut av. Men altså, samlet verdi på kryptovaluta, det som heter market capitalization, vel 200 milliarder dollar, amerikanske dollar. Den var oppe i 800, vel fire ganger så høyt før jul i fjor. Volym siste døgn, altså hvor mye det handler for, samlet sett 10 milliarder. Og bitcoin utgjør knappe 54% av totalverdi. Da kursen var på sitt høgste rett før jul i fjor, så var bitcoin-dominansen ned mot 30%. Så altså altcoins steg relativt mer enn bitcoin. Altcoin har gått relativt sett kraftigere ned i verdi etter den bobla før jul. Vi så på et viktig verktøy eller tjeneste her var den historiske skjermbildet. Der vi kan gå tilbake til 2013 og finne ut hva var kursen da på ulike kryptovaluta. Vi så også at fra første skjermbildet fra april 2013 så kjente vi at det bare to kryptovaluta. Bitcoin selvsagt og Litecoin. De andre de er bare eller mindre borte. Det var vel i korte trekk da vi gikk gjennom i første økt tillegg til Kahooten. Så de klarte ganske bra, vil jeg si. Og kanskje skal vi se på de spørsmålene, kanskje ikke. Vi får se. Kanskje neste gang. Vi får se. Vi var vel gjennom dette. Ser på, hvis vi ser på denne her lista, altså 2050, 2050 valuta, er jo ganske voldsomt da. Det få skikkelig store, vi fant vel ut at det var ca. 16, så hadde en markedsverdi på mer enn 1 milliard dollar. Så det er voldsomt mange små, og hvis vi går til botten av lista, hvis vi kommer oss dit,
Der har du en hel haug med valuta som ikke har nok opplysninger om. Kanskje det ikke er kjent omsetning. Vet kanskje ikke vet antageligvis ikke antall mynter, om du vil, i sirkulasjon. Gjelder også mange da. Vi var ganske langt opp her før vi får litt mer håndfaste tall. Her begynner det. Og når vi kommer ned på disse her bittesmå valutaene, så er det også enorme svingninger. Altså, det sier seg selv da. Hvis jeg hadde gått inn og kjøpt noe her på en av disse minste, så hadde jo kursen beveget seg voldsomt. Så her er det alle muligheter til å påvirke, og er alle muligheter til å brenne seg kraftig også. Så hvis kryptovaluta er risikabel, så er dette høy risiko. Helt enormt. Mye av dette her er også, om ikke svindel, så er det vel ikke langt ifra. Altså, de fleste av disse her er betydningsløse. Vi skal se på ulike modeller for pengetilførsel. Hvordan kommer pengene i sirkulasjon? Hvordan blir de trykt opp? Det blir jo ikke trykt da, ja. Hvordan blir de frigjort? Vi kjenner bitcoin-modellen. De blir gravd fram. Jeg vet jo at det er også litt feilaktig uttrykk, men i alle fall, for hvert tiende minutt så får vi 12,5 nye bitcoin. Og slik har det vært helt siden starten. Det vil si, det var 50 bitcoin i starten, og så har vi en halveringsmodell. Men det var ingen bitcoin i det øyeblikket systemet ble satt i drift. Når Satoshi Nakamoto håndkoda den første blokken, så ga han eller hun seg selv 50 nye bitcoin. Så det startet på sett og vis med 50 bitcoin da, som ble gitt i den første blokken, og den ble laget for hånd. Den måtte kodes manuelt, og så tok programvaren over. Så har du en annen modell der myntene eksisterer i det øyeblikket du lanserer valutaen. Det er ikke i kryptoverden er dette litt slik fy. Altså, det er en del varsellampe hvis dette er tilfelle, men nå er det ganske mange valuta der det er forhånds utvunnet, altså du starter en ny valuta og du sier at den har så og så mange enheter og dele eller alle er i omløp fra dag 1. Grunnen til at dette er litt slik skal vi si shady, det er jo at det er jo ganske fristende for de som da står bak til å gjøre noen slike disposisjoner da, og den summen. I bitcoin vet vi at det er et lotteri, eller du kan kjøpe det som et lotteri, du vet ikke helt hvem som får de nye pengene. Men hvis alle pengene er laget på forhånd, så kan det jo godt tenkes at de som står bak her, putta litt i egen lomma. Det er jo ganske fristende da. Så derfor er dette litt slik ikke helt bra. Det er mange, likevel mange kryptovaluta som har den basert på den modellen, og de fleste, for ikke å si alle, disse her Ethereum-baserte valutaene er laget på den måten. Du definerer antallet i smartkontrakten, og pang, når du kjører i gang, så har du alle myntene. Så mer spørsmål, hvordan skal du da distribuere dem? Du bør i hvert fall være voldsomt tydelig på hvordan disse skal fordeles. Og noen, de deler bare ut en del av dette
gratis, det som kallar airdrop, alltså ett luftsläpp, för att få igång valutan. Hvis jag lagar en ny valuta så kan jag ju laga så många enheter vill, men det hjälper ju inte så mycket hvis det inte är någon som vill ha den. Då ska jag få folk till att ta den i bruk. Jag kan börja med att ge den väck, eller ge väck stor del. Låt säga att jag ger väck halvparten då. Bara för att få cirkulation och få handel igen. Så det är en ganska vanlig modell för de som är förhandsutvunna. Ja, och så är det också de som då är en mellanting av förhandsutvunna. Alltså en del av valutan är förhandsbestämt eller utvunna och resten blir gravd ut. Ethereum är ju ett exempel på det sista då, för där var det definierat en viss mängd var existerade från starten då. Och så är också Ethereum baserat på proof of work. Så då blir det frigjort visst mycket ether i mycket oftare än Bitcoin då, för att ha en frekvens som är ganska mycket kortare. Då är det väl snack om 12-14 sekunder mellan blocken, så jag inte tar helt fel. I alla fall mycket raskare blockfrekvens, hyppigare blockfrekvens. Dash är en annan valuta som också är baserad på den modellen. Något var lagat på förhand, resten blir gravd ut. Ett exempel på det som är förhandsutvunna är ju alldeles här Ethereum token baserade, men Ripple som jag har sagt lite om är ju också baserat på den modellen. Och när någon säger att detta här är lite shady så siktar ju också ofta till Ripple då, för där är det lite oklart den fördelningsmodellen och så. Vem sitter på mycket av det här? Hur har jag tänkt att distribuera det? Vi ställde en del spörsmål till det. Ja, så har vi ju också specialtillfälle där vi får en förgrening av blockkedja. Där får vi ju också automatiskt en ny tillförsel. Vi hade Bitcoin och Bitcoin Cash. Så då var där blockkedja var splittad i augusti i fjol. Bitcoin Cash arvade ju alla Bitcoin som var på blockkedja. Och därmed så fick den, man kan säga att det blev en ny altcoin, ny valuta, men han fick ju med sig alla tidigare Bitcoin. Så då, du får effektivt dubbla antalet Bitcoin. Marknadsvolym som vi såg på market capitalization är ett ganska oprecist begrepp och verktyg. Det måste vara klar över att det här är lätt och på något sätt lätt att juxa och lätt att få fel tal. Det är alltså antal kryptomynta i cirkulation gånger växlingskursen. Det är slikt att bli räknat ut. Men vi ska se hur enkelt det är att lura detta systemet. Och hur market cap har vi varit gjort nu? Det är inte gott mål, nej. Låt oss säga nu att jag lagar min egen valuta. Jag kan göra det ganska enkelt med att bruka den Ethereum smartkontrakten. Jag lagar Svinecoin baserat på Ethereum. Och jag säger att det ska vara 1 biljon. Är det biljon? Ja. 10 i 12. Amerikansk och norska betegnelser, det är lite... Men på norska är det 1 biljon. 10 i 12 är 1 biljon. I USA är det 1 triljon. Ja. Men i alla fall. 1 biljon. Skulle han Torbjörn ha vore då, men jag bestämmer i alla fall. Jag säljer en Svinecoin till Torbjörn för 1 krona.
Jeg kan si det til en av dere. Hvilket markedsvolum har Svencoin etter at jeg har gjennomført den handelen? 1 billion. Den suser ganske høyt opp på lista over det, tror jeg, i CoinMarketCap. Det viser jo da hvor lett det er å lure dette systemet. Så det der med market cap, da må de ta med en klype salt. Fordi det har alt å si hvordan er valutaen utvunnet, hvordan er den distribuert. Er det gjennom ordinære markedsplasser? Det er mange ting her. Noen valuta, så bitcoin, så vidt Ethereum også, men kan vi være ganske trygge på. For der er det så utbredt handel, det er så stor enighet om prisen, og tilførselen er kjent. Så den er grei, men mange andre valuta er ikke sikkert å stemme det tallet som står der. Så det er grunn til å være forsiktig. I annen side av pengetilførselen er jo hvor mye penger skal det være i systemet. Skal det være en endelig mengde? Bitcoin er jo en valuta med en endelig pengemengde. Men det betyr ikke at ikke det ikke er. For tiden så er det inflasjon også i bitcoin. Fordi det kommer stadig nye bitcoin til verden. Og en av oppgavene de skal svare på og rekne på nå i arbeidsoppgavene, det er jo å finne ut inflasjonen i bitcoin i 2018. For enn så lenge så er det inflasjon i bitcoin, men den inflasjonen går jo gradvis ned. Etter kort så blir frigitt mindre og mindre bitcoin. Litecoin er jo basert på bitcoin og har omtrent de samme, litt andre parametre, men ellers akkurat samme modell. Og så har vi kryptovaluta med en inflasjonsmodell. Ethereum er sagt skal ha en inflatorisk tilførsel. Altså det skal bli stadig mer eter, men det skal være innenfor et eller annet definert mål da. Kanskje det er 1-2%, jeg vet ikke helt. Det er litt usikkert når det gjelder Ethereum. Altså den modellen for Ethereum, vi vet ikke helt hvor mye Ethereum det blir. Det er et av problemene med Ethereum. Dash har litt det samme. Og som sagt, selv de som har endelig pengemengde er inflatoriske, inflasjonsdrivende i viss tid. Så lenge det blir frigitt nye bitcoin, så er det en inflasjon i systemet. Eksempel på valuta som har en endelig fast bestemt mengde. Utenom bitcoin og litecoin så er det jo valuta som Monero, Zcash. Ripple med et spørsmålstegn da, igjen da. Ripple er en valuta som den har tilsynelatende et fast antall uten at vi må være helt, helt sikre på det. Hvis vi går til CoinMarketCap, så ser vi at Ripple. Nei, vi ser jo bare det antallet som er i sirkulasjon her, men jeg lurer på om det er ca. 40 milliarder Ripple. Jeg lurer på om det er noe slik som 99. 80-90 milliarder, jeg er litt usikker jeg, men i den størrelsesorden. Så Ripple er sagt å ha en endelig mengde. Så finnes det valuta, så er vi litt usikre. Ethereum for eksempel har diskutert og har sagt skal ha en inflasjon. En vedvarende inflasjon. Jeg er litt usikker på om den er bestemt.
En valuta som heter EOS. Som Roger har utkänt. EOS är också en Ethereum-liknande blockkedja. Baserat på smartkontrakter, eller smartkontrakter är en viktig del av systemet. Stellar är på sätt och vis en vidareutveckling av Ripple. När jag säger vidareutveckling så är det att det är samma person. Den person som lagar Ripple i sitt tid, han lagar Stellar senare. Och efter hans egen utsang så är det en förbättrad Ripple. Men det, ja. Lignar på Ripple. Öppnare, inte så... ja, han är öppnare än en Ripple. Och mer decentral, viktig. Men alltså, pengamängden är oklar. Viktiga alternativ kryptovalutor och utom Bitcoin. Ethereum är ju som sagt den näst mest viktiga. Och smarta kontrakter är då Ethereum först och främst brakte så nyhet och så nytt i systemet. Och smarta kontrakter, är det egentligen? Det är ju egentligen program som är lagrat på blockchain. Så blir utfört under vissa betingelser. Enten att det blir sent en transaktion så sätter igång fyra igång programmet. Eller att det är ett tidsinställt program. Eller programmet lyttar på en del parametrar. Så att viss en störelse blir större än det, mindre än något, så ska programmet starta. Så det är rätt och slett program lagrat på blockkedja. Och några av de mest populära smartkontrakterna eller programmen, det är ju det programmet som ligger till grund för ny valuta, ny token. Och där finns det flera standarder. Den mest vanliga är den ERC20. Och ERC, det står bara för Ethereum Request for Comments. Så då är en måte att ange standarder på. Ripple, som sagt, per i dag den tredje mest värdefulla valutan. Kan kallas en bankvänlig kryptovaluta. Det är en kryptovaluta som banken tår att ta i, närma sig. Den är brukt av någon banker, och det är många banker som har på något sätt signerat på en lik intentionsavtal, hur de kallar det, utan att de har börjat att bruka det. Men de har ganska många banker på listan hos sig. De har en lösning för att sända värdier mellan banker. Det är Interledger. Så många banker är intresserade i. Ripple är inte decentral på samma måte som Bitcoin. Den är i större grad kontrollerad. Så har vi tre valutor som alla tillbyr starkare anonymitet än Bitcoin. Anonymitet i Bitcoin är ju något som har diskuterat mycket, och det har varit en del missförståelser runt det. Bitcoin är inte anonymt. Så om det är vanskeligt att finna fram till ägare, så är det inte möjligt. Det är möjligt att koppla i Bitcoin-adressen med ett IP-nummer. Och därmed så har du, och klarar du först då, så har du egentligen hela historiken. Så att då får du alla upplysningar. Men både Dash, Zcash och Monero har starkare anonymitet inbyggd. Och de är utvecklat med det för ögat. Jag kan säga att de som då nästan utlockande satsar på anonymitet, alltså de salgsargumentet, det är Monero
Han tilbyr egentlig ikke noe annet enn sterk anonymitet. Sikkerhetsgjerder sammen, men der kan du velge, og der har du valgmulighet. Enten kan transaksjonene være på en måte åpne som bitcoin, eller de kan være anonyme. Så der er det. Sikkerhet kan brukes på flere måter. Og Dash, litt i en mellomstilling, men Dash er også mer anonymt enn bitcoin. Og Dash har også en annen belønningsmodell. Dash betaler ut til de som kjører fullklient, noen av de som kjører fullklienter. De betaler også ut til utviklere. Så det er en annen insentivmodell enn bitcoin. Zcash bruker noe som heter zero knowledge proof. Det vil si at du kan bevise du garanterer sikkerheten uten at du kjenner til opplysningene som du som er involvert i. Det var en litt dårlig måte å forklare på, men iallfall Zcash har en ganske viktig nyhet med det her zero knowledge proof. En ganske viktig ting. Ethereum snakket vi om. Bitcoin har et ganske primitivt programmeringsspråk. Det heter script. Jeg vet ikke om det er noen av dere som driver programmering. Noen som har programmert noen gang. Ja, så mye. Ja. De vet jo hva det går ut på, sant? Hva du har brukt? Ja. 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 Jeg skjønner for så vidt prinsippet hva det går ut på. Og hvis du hadde sett programmeringsspråk i bitcoin, så ville du trodd at du var tilbake til 50-60-tallet, sant? Det er virkelig... Det er virkelig primitivt. Og det er da av en eneste grunn, og det er sikkerhet. Hvis du har et programmeringsspråk der du ikke får gjort så voldsomt mye, så får ikke du gjort så mye feil heller. Ethereum er annerledes. Ethereum har et fullt utviklet programmeringsspråk. Det heter Solidity. Det er såkalt Turing-komplett. Har jeg hørt om Turing? Alan Turing? Engelskmannen som knekte tyskeren sin krypterte meldinger om det siste verdenskrig. Pluss kjempeviktig i utviklingen av datamaskin og programmering i hele tiden. En superskarp fyr. I hvert fall, håper jeg kan lete han da. Turing komplett betyr at da kan programmet utføre alle instruksjoner som du klarer å skrive i programmeringsspråk. Det betyr egentlig løkke. Altså, while, et eller annet, do, et eller annet, og tilsvarende. Bitcoin har ikke det. Det eneste Bitcoin har er if, den setningen. Det er det mest avanserte. Så Ethereum, der kan du lage fullstendige program. Og smarte kontrakter, som sagt, så du da programmerer i dette verktøyet, Solidity. Men med flere muligheter, så kommer også muligheten for å gjøre feil. Og i dette universet her, altså blockchain, store verdier, så kan det bli dyre feil. Og for 2 år siden, sommeren 2016, så ble det laget en smart kontrakt som heter The DAO, som da står for Decentralized Autonomous Organization, altså en desentralisert selvstyrt organisasjon. Altså organisasjonen var smartkontrakten. Mottoet var Cody's Law, altså det var ingen... De som investerte, du kunne investere i dette prosjektet,
Og de som investerte, fikk ikke noe kontrakt eller noe skriftlig, ja. For koden var lov. Kun koden som gjaldt. Og de klarte å samle inn for over 1 milliard norske kroner til det prosjektet. Så var det en luring som fant hull i koden. Og han klarte å Ja, han, kan være hun. Den klarte å tappe kontrakten for 3,6 millioner ether. I dag er det verdt 6 milliarder norske kroner. Den gangen 1 til 1,5 milliarder norske kroner. Ganske store summer. Det var ganske alvorlig. Det var store mengder av den eteren som var i omløp. Og de som da styrte, for det meste styrte Ether og Ethereum, blokkia, kom sammen og lurte på hva i all verden skal vi gjøre nå? Skal vi bare sitte og se på at hackeren bare drenerer hele dette fondet? Eller hva skal vi gjøre? Masse diskusjoner. De hadde en slags avstemning på nettet, men de vet hvor vanskelig det er å avstemning på nettet. Altså, hvordan vet jeg at Martin sender ei stemme og ikke 50? Altså, det er på en måte umulig, sant? Tenk om KrF nå skulle hatt avstemning på nettet om de skal gå til høyre eller venstre. Jeg tror ikke det hadde vært så populært. Iallfall. Til slutt ble det bestemt at nei, vi må rulle tilbake. Vi leter som dette aldri har skjedd. Vi går tilbake til det punktet der hacken stal disse midlene. Og det gjorde de. Slik at de gjorde om De rulla tilbake på et vis. Slik at de 3,6 millioner etter, de ble berga. Samtidig så var det stor diskusjon i miljøet. Og de som var imot å gjøre for det er jo noe av det viktigste med blokkjede, det er dette her med uforanderlig. Immutable. Det er der det blir solgt inn så. Hvis det er registrert på blokkjeda, så blir det stående i all evighet. Det er det det blir sagt da. Og hvis de da gjennomførte en hard fork, hvis de da ruller tilbake, så hadde du jo gått mot et av de viktigste prinsippene i blokkjeda, i blokkjedeteknologien. Og det var ganske mange som var imot det der nettopp av den grunn. Altså, hvis vi gjør dette her, da mister vi all troverdighet. Hva gjør vi da neste gang det oppstår en feil i et program? Skal vi da òg gjøre en ny forandring? Vi kommer til å rote oss inn i skikkelig trøbbel. Sa de. Og vi fikk en splittelse, akkurat som med Bitcoin Cash. Ethereum, den majoriteten, de fortsetter etter at de hadde gjort om det der. Ethereum Classic ble den nye, og egentlig var det de som fortsetter den uten å gjøre forandringer. Og det interessante er at Ethereum Classic-blokkjeda, der fikk hackeren beholde de eter som var tappa. Så det ble en splittelse. To de skilte lag, Ethereum og Ethereum Classic. Og på den ene blokkjeda så hadde ikke hackingen skjedd. På den andre så hadde han sett. Det er jo interessant like historisk òg, hvis du stiller spørsmålet skjedde det en hacking av Ethereum i 2016, så får du to svar. Hvis du spør Ethereum-blokkjeden, så svaret nei. Du kan ikke finne spor av noe hacking. Hvis du spør blokkjeden som ligger bak Ethereum Classic, så er svaret ja. Alt etter hvem du spør her, så får du ja eller nei. Viktig sak da der som stadig blir mint på. Å vise alvoret i
Altså, det viser at store verdier står på spill. Det viser òg alvoret i å gjøre forandringer på i blokktida. Forandringer av den typen. Det kan fort resultere da i at du får en splitting. Så klassifisering av kryptovaluta. Ulike typer kryptovaluta. Det finnes ikke noe god klassifisering. Men her har jeg brukt en artikkel som jeg fant. Det finnes mange forsøk på å klassifisere ulike typer kryptovaluta. Men det er vanskelig å vite hvor solid arbeid er. Så jeg tok utgangspunkt i en artikkel som iallfall er publisert. Da. Så har litt større Det er i hvert fall flere som har vært inne og vurdert den. Og den artikkelen den deler kryptovaluta i tre typer. Det er kryptovaluta som primært er laga for transaksjoner, altså overføring, type bitcoin. Overføring av verdier er hovedsaken. Det som blir kalt kryptotransaksjoner. Så er det en type kryptovaluta som blir brukt som drivstoff. For å drive ulike program og ulike aktiviteter på blokkjeda. Ether, Ethereum, er, som vi skal se, blir klassifisert som kryptodrivstoff. Primært for å drive andre program, andre aktiviteter. Og til slutt, kryptotoken. Jeg har ikke noe godt norsk ord for token, men de vet hva som er meint med token. Det er jo mer en generell betegnelse. Token er på en måte bare et symbol på et eller annet fysisk, eller et eller annet underliggende. Og de kaller ikke det ikke kryptotoken, de kaller det da kryptovoucher. Men voucher er jo da òg en på en måte en, er òg det samme som token, da. Det er bevis på at du har eier et eller annet, eller har tilgang til et eller annet. Det er en voucher. Så kryptotoken, det er da kryptovaluta som beviser at du eier et eller annet underliggende. Det er knytt til et eller annet underliggende. Det kan være fysisk, men det kan jo òg være immaterielt, da. Men det er iallfall knytt til noe annet. Det som du kan kalle på norsk et litt merkelig ord, formuesobjekt. Det er vel skattemyndighetene som opererer med det. Men på engelsk kaller vi det asset. Eiendele. Eiendomsobjekt. Og denne inndelingen er da noe som heter Bernie med flere som har definert i den artikkelen der. Og hvis vi bruker denne inndelingen og ser på en del vanlige kryptovaluta, så sier de samme forfatterne at kryptotransaksjoner i den gruppa finner vi bitcoin og bitcoin cash, og for så vidt alle avsporinger, skal vi kalle det da. Avsporinger av bitcoin, det er ganske mange etter hvert. Men iallfall de to viktigste er bitcoin, bitcoin cash, vi finner litecoin, ripple, dash. Alle er laga for transaksjoner, overføre verdier. Så kryptodrivstoff, så regner de som sagt Ethereum. Og vi har en del Ethereum-lignende blokkjeder. Kanskje kaller de Ethereum-kloner eller Ethereum-kopier. Og det er system som NEM. Den heter NEO, EOS eller EOS, den var vi så vidt borti. Cardano. Alle disse er da klassifiserte som kryptodrivstoff. Og så har vi til slutt kryptotoken. Altså symbol på at du eier noe underliggende. Gir det rett til noe underliggende. Vi har en kryptovaluta som heter Filecoin. Så det er knytt til
egentlig skybasert filsystem. Men i motsetning til de vanlige skybaserte system, så det stort sett er bare en annen server, Google sin eller Amazon sin, eller, så er Filecoin knyttet til et helt desentralisert filsystem der du kan lagre filene dine på alle andre sine PC-er, egentlig. Og Filecoin er knyttet til filene dine. Vi har et system som heter Banker, Steam, Tether. Tether så mye så vidt på denne lista på kryptovaluta. Alle er da token eller symbol på noe underliggende. Noen hovedtrender i kryptoutviklingen. Dette er ikke spesielt vitenskapelig, men dette er mer slik observerte trender. Begynner med begynnelsen. Og i begynnelsen var Bitcoin. Begynnelsen var ordet, ikke det heter i en viss plass, men i begynnelsen var Bitcoin. Og en viktig driver for Bitcoin, det er jo da Silk Road. Vi har hørt om Silk Road. En plass der du kunne få kjøpt det meste, og mye ulovlig. En ganske populær handelsplass, der Bitcoin var betalingsmiddelet. Det var nok med på å dra opp interessen for Bitcoin, ingen tvil om det. Hvis du vil lese en utrolig interessant, spennende historie, så er det opprullingen av Silk Road. Det er en artikkel som de finner på Wired. Wired.com. Hvis du søker på Silk Road og Wired.com, så finner de kanskje den artikkelen. Hvis de har behov for å lese noe annet enn pensum en eller annen gang, kan jeg anbefale den. Utrolig interessant. Neste periode var jo framveksten av alternative kryptovaluta, altcoin. Grovt sett 2014-2016, det kan jo si å diskutere her årstallet, men uansett, vi fikk en strøm av en mengde nye kryptovaluta. De fleste kopier eller modellert etter bitcoin. Noen utviklet fra grunnen av, slik som Ethereum, fortsatt med den mentale modellen til bitcoin bak seg, men likevel utviklet fra grunnen av, og tilført blockchain-miljøet noe nytt i tillegg. Ikke bare en kopi av bitcoin. Tredje periode, som vel ikke helt avsluttet, det er jo den perioden der det her begrepet Initial Coin Offering, ICO, tok av noe voldsomt. Og det er knytt til de nye valutaen som ble utviklet basert på Ethereum. Det setter i gang en enorm, hva kaller det, industri, enorm, i hvert fall, pengeinnsamling og, ja. Mykje svindel knytt til det der. Enormt mykje svindel. Så det er noen som har sett på de mange prosjekter som er lanserte, og så samlet inn ganske store mengder penger. Mer enn 80% av prosjektet er da enten svindel, er mislykka. Det trenger ikke være svindel om du ikke kommer i mål, eller ikke klarer å gjøre det du har sagt du skal gjøre. Hvis du gjør et ærlig forsøk da, og mange er jo da uklar status. De har rasket sammen et white paper, laget en litt fancy nettside, startet en auksjon. Det er jo da ICO går ut på. Auksjon, altså crowdfunding. Ser ut som det er litt på hell nå, og reguleringsmessige ting her, men dette var en stor, du kan si at dette var vel kanskje da killer-appen for Ethereum.
Iallfall én av dem fikk Ethereum til å vokse enormt i verdi. Den siste trenden er vi inne i nå, og det er da det som på norsk kan kalles stabilitetsvaluta. Stablecoins. Og stablecoin, det ligger i ordet da, stabilitetsvaluta. En kryptovaluta som er stabil. I hvert fall så er målet at den skal være stabil. For de vet at et problem med kryptovaluta er at den svinger ganske mye i verdi. Stabilitetsvaluta, den skal holde en fast verdi. Og som regel er det knyttet til US dollar. Ja, ICO, Initial Public Offering. En auksjonsform eller en finansieringsmodell da. Det er jo en innovasjon på den måten at det er en ny måte å finansiere oppstart av bedrifter. Så absolutt, det er en innovasjon, men òg ganske mye misbrukt da. Har likevel interessante sider sitt finansmessig. På en måte er det en slags demokratisering av investeringsmuligheter. Vanlige folk har vanligvis ikke mulighet til å investere i nystartet selskap. Det er nok forbeholdt elitegrupper folk. Og selv når det er børsnotering, så kan det være vanskelig for vanlige folk å delta. Ja, sant? Så du sier, altså, når det blir åpnet for vanlige folk, så er det vanligvis, så kommer de inn på toppen, og så får de med seg hele nedturen. Fordi de har nesten ikke mulighet til å komme inn før. Da er det angel investors, VC, sant? Så her er det en demokratisering, men selvsagt med alle de muligheter for å bli brendere, så følger med. Men du kan iallfall delta her, på lik linje med alle andre. Ja. På sett og vis så kortslutter den vanlige finansieringsmodellen med venture capitalist og venture capital. Og det er en slags demokratisering av investeringer. Men svindel er et kjempeproblem. Det var noen av de største. De sier at det er svære summer som er samlet inn her. På ganske kort tid og på noen av de. Denne foregikk jo over et helt år da, EOS. Telegram, 1,7 milliarder. Er noen av de kanskje bruker det? Det er en ganske populær plattform. Ja. The DAO. 152 millioner. Denne her fiaskoen. Ja, vi er på overtid. Jeg tror vi bare stopper der, og så tenker vi litt mer om denne stablecoin, stabilitetsvaluta, neste gang. Så, ja. Så takk for i dag. Og har de spørsmål til...